Hej! Hej så folkens, velkommen. Nej, far, det er jo sådan nok. Hej så folkens, velkommen til vår kanal. Hej sådan min... Nej. Hallo? Jeg er fra Bondegården på... Hva skjer, mennesker? Den min. Hører dere? Hva skjer, mennesker? I dag skal vi ha frispark utfordringer med mur. Vi har tre i mur, og en i keeper, og jeg sitter tre i mur. Fire i mur. Fem i mur. Jeg skyter, og jeg står i mål. Nå kjører jeg. Ja, altså! Nei, kjønn. Sorry, jeg skal legge ballen i det hjørnet. Martin ikke er. Nei! Du må sitte i tallen. Start! Lykke! Nei, står du han? Ja, du er på han. Kom igjen! Vent, jeg skal hit da! Hva faen løper du? Jeg skyter, det kan ikke det. Jeg kan sitte på faen nå. Jeg kan ikke hoppe mer. Sjekk nå! Jeg tror ikke... Jeg skal gjøre noe der, ass. Nei, jeg skal gjøre noe. Jeg tror jeg liker meg. Jeg liker meg. Har du bare sikker? Gjør det! Nei! Nå skal jeg dreve balla til Rasak. Nei, men jeg skal høre at du er syna rassak nå, jeg. Hva gjør du? Det er skitt, jeg. Nei, vent, jeg skal høre at du er syna rassak. Nei! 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 Dere dekker jo ikke mål engang. Det er ikke det som er meningen. Nei! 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 Jeg skulle prøve sånn sempel. Ah. Så off kamera da. Ah. Er du jetta nå? Ja, han måtte hjem. Eller han tørte ikke å stå i mur lenger. Se på den dritfine skruen her. Bare se nå. Se på den. Faen, ass! Ey, Lars, bytte ballen, den var min. Fort. Den grønne bak målet. Ey, fast enda min. Fast enda min. That's my ball! Se på den heftige skruen nå. Jeg skal klare den nå. Åh, det går ikke! Faen, ass! Bare se, nå skal jeg skyte rett i munnen, bare se nå. Det tør du ikke. Nei! Fy faen! Stant! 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 Fuck you! Bye, have a great time! Nå sitter vi fire. Ja. Oh yeah! Ingen har skårt! Ingen har skårt! Hva? Helt vanlig, da. Fuck you, I'm sorry! Skå den, da! Addy! Ok, Addy. Er litt mer til høyre. Hva faen er det du gjør? Litt mer til høyre, takk. Hva? Vart da? Hva er det?
Nei! Nei, ass, det er faen, ass, jævla. Nei, vi kan aldri kan stå en gang hver, da. Bro! Panic in our face. Yeah! Nei, ass. Yeah! Hva? Gi på, da. Yeah! Ok da, jeg skal ta Razak sine baller. Erik er den siste versen av min. Hva skylder på den? Nå gjør jeg! Jeg er trapp nesten. Jeg er noen minutter. Er du trener eller hva? Nå er han på litt høyde på den. Nå! Nei! Jeg har noen med. Det er rett for det. Hei, mur! Der! Hvor er det? Hei, la oss nå da! Hæ? Er det meg som skal skytte nå? Turn, see a turn and twist. Big it up my burn and bridge. It's called a view from the fridge. Bad stick, it's like a hooky trick. Hold the bad bitch. Magic stick. Oh! Oh! Du har hatt en mellomlegg, Emil.
Nei, kom igjen. Kom igjen. Try. Ok. Try. Yes! Go! Det er en tid. Nei, det er siste. Nei. Har du med på det? Jeg tror jeg er en igjen. Faen, så feirer jeg da. Ta faen. Vi tar det, Sunde. Han er førsteplassen til han var til start. Andreplassen får skytte to ganger på loppa. Tredjeplassen får skytte en gang. Du må være motsatt. Nei. Tredjeplassen får skytte tre ganger, da. Er det sagt? Førsteplassen får skytte tre ganger, sier jeg. Nei, du sa jeg hørte tredjeplassen, sa jeg. Hva sa jeg? Ikke sant? La faen gjøre det. Du ser det. Jeg forklarer. Du kan ikke norsk ting, jeg. Nei, jeg kan forklare det. Hei! Fjern deg. Førsteplassen får skytte tre ganger på rumpa til alle oss. Alle sammen, uansett om du har vinner eller vinner. Andreplassen får skytte to ganger på alle, til og med førsteplassen. Tredjeplassen får skytte en gang på alle sammen. Ferdig. Da har du forstått det. Så seks ganger i ræva, da. Ja. Jo, du skal også faen meg bli skutt. Nei. Jo. Nå er det straffekonk. Nei. Si, nå er frisparken ferdig. Ok, hva skjer, folkens? Nå er frisparken ferdig. Og førsteplassen. Så er de, vi skytter tre ganger på rumpa våre. Andreplassen og tredjeplassen får vi finne ut hvem som blir første, andre og tredje her. Akkurat her. Ok? Nå skal vi skytte straffekonk. Martin, Erik, Vemund, Fahad og jeg er... Hva skjer, fans? Er de som skal spille straffekonk. Så bare følg med. Fem! Savore! Små kids! Nå skytter jeg først. Nå skytter skolisten. Samme det? Nei, det er Wakanda. Jeg skal skytte... Der. Han bommer! Oh my god! Er det Martin? Martin, kunne lyst noe til vetning. Bare skyte, Martin. Hvis du skal si noe, så må du gå lenger på banen. Fuck, du bare skår, man. Nei, om du ikke treffer, om du ikke redder deg, så skyter jeg dritt hardt. Oi. Faen, man. God dole. Ja, faen, jeg står så takket. Er de verdt i da? Ja! Ja! Jalla, habibi. Er de verdt i da? Jaaa! Da er det tre tapere, da. Nei. Det er sant. Tre tapere, da. Ja, du bommet du også. Jeg skår til faen vår, da. Ok. Hva er det? Det er deg. Faen. Våra betyr egentlig bare vise. Adda! Nei, la oss stå da her. Vent! Jeg står da, siden han kan fuck opp for dere. Hæ? Blir skålt av oss her nå. Rassak og homo. Sett du bare nå. Hva du sa, du? Du trenger ikke. Det går bra. Hva skjer? Hæ? Kom, Mikkel Mål! Kom! Nei, det går bra nå! Mikkel Mål, kom! Mikkel Mål, kom! Ja! Zoom! Atta! Tryhard! Jeg skulle bare teste skuddene deres! Det går alt i siden! Alt i siden, ja. Ja, det er det du kan skytte midt på, da. Fannet. Deilig! Line of the game. Line of the game. Line of the game. Line of the game. Oh, fuck. We are the champs. We are the champs.
Tusen takk, for at dere så på vår video. Tusen takk, folkens, for at dere så på denne videoen her. Husk, lik, abonner og kommenter. Og dere kan, hey gutta, kom. Trykk på den bjella. Hey gutta, kom i videoen. Kom i videoen, gutta. Kom, kom, kom. Abonner da. Ja, takk. Du har gutta. Hey, stopp. Dette er fansa mine, brødrene mine. Det er sånn her vi snakker. Dere må kommentere hva vi skal gjøre neste gang. Trykk på bjella, bror! Hei! Han er broren min! Her er bare her, brødre, bare brødre! Samla i knapp, og han her! Ja, ferdig, alle sammen! Ok, ferdig! Takk! Missat samtal från din bitch, yeah. Hon är hal men jag släs och vi är kvitt, yeah. Catcha mig drip, catcha dig när du slip. Jag kom tillbaks men du hade redan jip, yeah. Släppte en hit, missat samtal från din bitch, yeah. Hon är hal men jag släs och vi är kvitt, yeah. Outfiten är fett fri, chilla med en bad bi. Jag ska när hon är på ny, hon där för min livsstil. Den här hon är fläckfri, drippen som en jetski. Ball med jeans och Fendi, hon tycker jag är häftig. Rockstar som jag Elvis, brukar sätta fett pris. Väg mig med mitt safety, jag lovar jag är fettig. Den här hon är fläckfri, drippen som en jetski. Ball med jeans och Fendi, hon tycker jag är häftig. Yeah. Sina nätter jag har bagsen, mm. I Paris vi gillar fashion, mm. Sluta och tjafsa backa assen, mm. Här är från den back och nu hon spazen, mm. Är från the trenches, mm. Pushes on the bank press, mm.